Kodaksnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Åh, hufta. Enda en dag. Signe jubler, ingen skrubler, hvorfor skulle man have? Nej, det er en herlig dag, slet ingen særlig dag. Men den er der alle hjerter, jubler rent privat. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smile frem, det bliver dit ansigt jo så kønda. Alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se. Den skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre. De tre du ved. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smil og vær i solskin, så søndags humør. Du bliver i godt humør. Du får en flot kulør. Glem der skat for dit og dat. Og hvad der piner jer. Jeg er bort fra kontor og stø. Ud i det grønne løb. Glem butikken og fabrikken. Nyd hvad livet er. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smilet frem, det bliver din ansigt jo så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. Kan dere stanse den der nu? Alt for kunstig, optimistiske sangen der. Dessuten så høres det ut som gamle sveivegrammofonplate. Jeg får på noe realistisk musikk her. Kojani Skatsi er jo min favoritt som starter. Knut også liker den. Han liker lange 600 rom og Knut. Jeg vet ikke om jeg får tid å lage video i dag. Kanskje det. Vi får sette over til Santa Fe og se. Langt der er vest ved Santa Fe. Blogger eller hva det nå er, virus. Fy faen, for en, unnskyld, for en dag, mente jeg å si. Så har jeg altså gått og satt meg her for å filme den enorme røyken. Som altså ikke kommer i dag. Jeg ser han jo, men han kommer ikke her. Og så tapte jeg et langt argument med Sigurd om Aktan. Det var jo, da jeg har forberedt meg litt bedre, men nå vet vi i hvert fall hva Aktan ikke er godt for. Så utom det så skal jeg bare ha litt salat og slikke sårene. Ikke spise med salat i munnen. Der er litt røyk, som dere ser. Det er akkurat der, men det er ikke sånn noen opp. Så det var herfra, altså. Litt sånn dårlig. Men litt ok. Ha det bra, godt folk. Nå snakker. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Jeg sitter her i ATV-kontrollsenter og kikker på de forskjellige TV-kanalene. Hva de sender akkurat nå? Det opptaket må du ta om igjen. Må jeg ta det om igjen? Ja, stopp det, delete og så starter du på nytt. Nei, jeg tar det aldri om igjen. Ok, det heter ATV Global. Kontrollsenter. Global kontrollsenter, ok. Da skal jeg starte om igjen. Det viktigste er at smittetallene øker i hele Europa. Velkommen til ATV Global kontrollsenter. Ja, for vi har jo spansk TV. Akkurat nå så står den av da, men den viser lokal-TV normalt. Og så har vi TV 2, Nyhetskanalen, og Bloomberg, ABC, og vi følger med på Al Jazeera. Og så har vi NRK.
Jeg synes det helt utrolig. I går sendte de rulleskøyter. Eller rulleski er det vel. Og i dag er det kvinnefotball. Altså, snakk om innholdstørke. Jeg vil si at det, hvorfor selger de ikke heller akvariefiskene? Jeg vil si, få akvariefisken tilbake på TV nå. Vi vil ha TV-akvariet nå. Og nå går de på rulleski. Har dere sett det verre? Dette er lørdagsunderholdningen fra NRK-trollet. Rulleski! Det er det mest spennende jeg har sett i hele verden. Hurra, dere er så flinke på å finne godt innhold til å underholde det norske folket på en lørdagskveld. Det er fantastisk. Tusen takk for at dere er så kreative og sender dette, sånn at alle kan glede seg over rulleski. Og det er altså faktisk Melodi Grand Prix for barn. Det har de sendt hele kvelden nå. Det er topp underholdning for voksne mennesker i Norge. Det er Melodi Grand Prix for barn. NRK de slår til som aldri før. Det er fantastisk. Og herlighet. God morgen, folkens. Her er det fra San Miguel. Ja, jeg hadde ventet noen regn på morgenen, men det er bare ut. Jeg synes det er for å vaske bilen, det er regn, og det har ikke kommet sand, så det er greit. Ja, det har blitt søndag, og litt rolig bedre rundt. Rolige plasser, men jeg har andre til. Folk må si gjøyre av og til. Gale av og til. Vera, 33 i dag. Det skal være sånn overskyet, halvskyet, og nettemperaturen har steget 25, og det merket jeg i går kveld. Det var 29,8 grader jeg hadde på rom i natt, eller vekk for i sommer, og det er temmelighet. Ellers så skal det jo, ja, vi får se solen, den går ned kvart på 9 i kveld, men får vi se den selv om det er overskyet. Nå overstyrker jeg timingen også her. Det er jo kreftig greie. Ja, jeg tror du kan bruke mobilen, Arel. Hei, hei. Ja, takk, Ove. Da skal jeg prøve det. Og velkommen til kaffebloggen, alle sammen. På en søndag med skyfritt vær, og ja, det hadde jo vært en utmerket dag for å dra til stranden i Medellin, hvis det hadde vært normale omstendigheter. Ringte de i går, hadde tenkt å bestille tid. Da svarte ingen og ringte helt ut på både det nye bestillingstelefonnummeret og det nummeret de ellers alltid har hatt. Men det var ingen som svarte. Så vi gikk bort på Abadia, så mens vi satt der så kom det en tekstmelding som forteller at de allerede har måttet stenge. Så gjett om de fikk korte sesongen. Akkurat kaffe de har måttet stenge, det ble jo ren spekulasjon. Altså, det var jo for noen uker siden et nok så stort utbrudd i Don Benito, som er nok så nær Medellin. Så jeg ser vel gjerne for meg at noen av de ansatte der kan ha blitt smittet. Og da må de jo stenge. Eller jeg ser for meg at noe sånt har skjedd. Men det har i hvert fall ikke ført til noe smitteutbrudd i Medellin, for det har det ikke vært. Så hvis de ansatte, eller en av de ansatte, har blitt smittet, så har de i hvert fall klart å hindre at andre har blitt det da. Nei, her i Merida er det ingen smitte, men det kryper jo nærmere hele veien, det og det. Så brenner ikke nærheten heller. Men det er ikke bare solen, det brenner på Palma. Det har brent noe voldsomt i flere dager, og den brannen er fremdeles ut av kontroll. Jeg tenkte jeg skulle ut og ta noen bilder av
været. Det blir vel egentlig ikke noe særlig mer enn det, for vi kommer til å gå en kjedelig tur. Men Jens, vi gjør oss klar, så kan vi jo se et 15 sekunders nyhetsklipp av brannen I Palma. Con la llegada del día vuelven a actuar los medios aéreos en la extinción de este incendio declarado en la Grafía, en La Palma. La lucha por tierra durante la noche se ha centrado en Llano Negro para evitar que el fuego pasase a la zona de Santo Domingo. Sus habitantes están en alerta. Ja, det sommer, det sol og det søndag, og det knusktørt her også. Men det har ikke vært noe særlig med branner her for det. Det har jo vært da, oppe med Proserpina. Kanskje vi skal opp og gå en tur der I morgen, kanskje. Da kan vi gjerne prøve å få filme litt av det. Men nå skal vi først og fremst se på været. Som jo helt upåklagelig. Blå himmel og ja, bare glede, holdt jeg på å si. Men det skal visst bli litt varmere enn vi liker I dag, sier værmeldingen. Vi så jo her for et par dager siden at de driver og jobber med opprydning I kanalen, men det ser ikke ut som de har gjort noen ting videre. De haugene ligger der, og det kreves jo enda mer skraping. Men det jo så mye å ta igjen etter denne koronakrisen, så... Vi skal foreløpig ikke klage. De vanligvis veldig flinke, synes jeg. Ikke engang når du går I kanalen kan du være garantert å ikke treffe på folk. Vi får prøve å holde maksimal avstand da når vi passerer. Ja, litt av hensikten med å gå tur I kanalen jo å slippe å ha på denne masken. Men nå har vi fått god nok sikkerhetsavstand. Ja, vi cirka halvveis til San Lasso-akvedukten. Det betyr at vi har gått cirka 500 meter nå. Altså, plutselig så var vi jo fremme med San Lasso-akvedukten. Jeg skal ikke fortelle historien om den enda en gang. Det får dere heller søke om. På nettet. Jeg har så mange videoer av den. Skjev og løgn. Ja, det her med snur. Men vi tenkte oss å våge oss å prøve å gå langs veien og parken på veien tilbake. Så det noen nye byggevirksomheter med siden av skolen. Vet du, de holder på å bygge nye fløy, det visste jeg, men det noe annet de holder på med. Så man må finne ut hva jeg er. Jeg viste jo et bilde av skolen fra andre siden for et par dager siden. Hele nybygget ligger jo på baksiden, så det ikke synlig herifra. Men på forsiden, der holder de på å sette opp et eller annet, ser det ut til. Ja, her skolens hovedinngang, og det veldig vanskelig å få noe bilde av det, men de holder på å sette opp et eller annet kvitt der. Bedre konstruksjon til et eller annet. Umulig å se hva det skal bli. Rett med siden av skolen ligger jo denne hørende. Ungdomsfabrikken så jo aldri I bruk til noen ting da. Egentlig ment å være en skatepark, blant annet, og så en klatrevegg. Men det veldig, veldig lite I bruk. Brasseriet Tres Ventes stengt I dag også, så det nok over. Kan jo selvfølgelig håpe at jeg tar feil, men jeg gjør jo vanligvis ikke det dessverre da. Ja, her det kommet to bobiler. I denne enden av gaden, og det jo annerledes enn normalen, men ok nok for oss at vi ikke parkerer rett ved siden av oss nå, selv om vi vanligvis liker dette.
Ja, nå vi snart hjemme igjen, så med dette så avslutter jeg bare denne V-runden. Får dere ha en koronafri dag alle sammen. Ja, litt over 12. Temperaturen har jo steget, men den skal stige betraktelig utover dagen. Så mye at det egentlig er unødvendig, og det skal vare i 5 dager. Så skal vi få gode temperaturer igjen. Men i dag så blir det i drøyeste laget. Ja, klokka har ikke engang rukket å bli 1. Nå hører vi mer i det. Så det er i hvert fall minst 9 timer til det går an å legge seg. Jeg vet. Jeg er så lei av korona og alt det medfører som jeg ikke kan gjøre. Som ellers gjerne ville ha gjort. Ikke minst det naturen, det medien som ikke kan bli før neste år. Jeg håper det går bra med dem. Akkurat hva som skjedde vet jeg som sagt ikke. Ingen har kommentert gårsdagens kaffeblogg, så det var ikke så mye å si om det. Ukrainas tidligere statsminister er koronasmittet, og tilstanden skal være alvorlig. Jeg vet ikke hvor mye det sier om korona, altså det. Vi ser om vi kan finne noe relevant for oss her. Nei, altså, det er ikke noen endringer på statusen her i Merida. Det er veldig bra, egentlig. Men det kan jo forandres hva tid som helst. Dere så jo stod jo 2 spanske bobiler nede i gader der. Jeg vet ikke hva de har med seg. Så åpningen har utvilsomt gått for fort. Jeg er veldig glad for at jeg ikke er i Kalifornien nå. De bildene de sender der ifra, de ser jo veldig ille ut. Brannen hos Knut er nok plagsom nok den, men det ser noe ut å være foreløpig, i hvert fall på betryggende avstand. Vi får håpe av det, at den holder seg der. Nei, jeg tror bare at jeg avslutter kaffebloggen for i dag, for ja, når jeg ikke har noen kommentarer, så har ikke jeg noe å kommentere. Koronavirus, det har jeg så lite lyst til å snakke om, for jeg er så drittleie da, at jeg kanskje får sagt hvor drittleie jeg er da. Men jeg tror ikke det er noen som føler det annerledes heller, så. Så dere får ha en koronafri dag. Bare glad for at vi ikke er i Kalifornien, så her er mamma og sønne pappas.
vet vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.